Nei, altså, jeg trent lenge nå. Par år. Jeg klar. Ja, ja. Da har du en liten knepp. Rus, rus! Den blå, ja. Ja, den blå. Ja, det er dritt bra. Ja, nei, du får ikke lilla. Ja, takk, takk. Ja, da hopper du ikke på meg, ja. Ja, ok. Bare sånne sinnssyke prestasjoner som det der, så må du drikke øl. Drikk øl! Take a little trip.